da er det lett å skjønne at mye rart kan skje. Det er fremdeles bil nummer tre som har best utgangspunkt igjen. Rune Ludvigsen, du fikk nettopp totalhavari på motoren din. Greier du å få det i stand så du kan fortsette å kjøre stevne? Det regner jeg med. Nå skal jeg bytte en sylinderfôring og et stempel, og da er jeg vel i gang i løpet av et kvarters tid igjen, jeg tror. Hvor seriøst satses det egentlig på modellbilkjøring her i landet? Det er aktive klubber over det meste av Østlandet. De mest aktive er vel denne klubben og klubben i Larvik og Kongsvinger, hvor det virkelig satses, i hvert fall på toppnivå. Det kreves i hvert fall konsentrasjon og reaksjonsevne, og man må kunne pusle litt, sånn at du slipper å pakke sammen utstyr og gå hjem når sånne ting skjer. Og interesse for motorsport tror jeg også er litt viktig, fordi at dette med å konkurrere og dette med bil og motor. For det er jo små tekniske vidundre, disse modellbilene. Ja, det må vi kunne si det er. Det er jo biler bygd opp på Lesta Formel 1, men faktisk noe mer avansert i og med at vi kjører med firehjulstrekk og sånne ting i tillegg. Bilene akselererer fra 0 til 100 på under 3 sekunder, og de har en topphastighet på rundt 150 km i timen. Og som nevnt, de er små tekniske vidundre, med uavhengig fjæring på alle hjul, oljestøtdempere, differensial og totrins automatisk girkasse. Drivstoff er en blanding av metanol og nitrometan, og de styres ved hjelp av en toveis radio. Finaleheatene ble kjørt over 45 minutter, og verdensmester Roddy Rød med nummer 5 på bilen fikk det tøffere enn ventet, men han vant da til slutt, så vidt det var, foran tre svensker, mens Fredrik Eidsen ble beste nordmann på femte plass. Ingen tvil om at dette er gøy, både for store og små, men tid blir nok den største mangelvaren, skal man satse i toppen. La meg da nevne helt